trene på når jeg er ferdig før kampen her setter i gang. Lykke til alle sammen! Og publikum! Dommeren står klar med lue og det hele, og der er kampen i gang, og la oss høre da. Og vi skulle jo vinne hjemmekampen. Ja, absolutt. Det blir litt sånn, det var litt sånn tro kopi av det. Her er Patros som finner Gulliksen på løp, men får ikke kontroll på den. Patros snapper opp igjen, finner Dardan i midten. Thomas er inn i 16, kan du skyte da Dardan? Det gjør du! Oi, og det er et oppskudd! Og det er en god redning. Ja, så mister du den. Og da kan Holmen komme på en kontering. Og så roter de heldigvis for oss vekk den. Mente dommer i hvert fall. Frispark Holmen. Langt opp mot islendingen som får vel så vidt stussa den videre. Men det er ingen der i enden. Og så kommer en lang ball opp. Og så er vi her i Gulliksen da, som ikke får kontroll på den. Litt for lite etter været. Litt tynn jakke, men det får vi overleve. Lang ball ut til Pietron der. Unnskyld Savatski selvfølgelig. Innlegget kommer mot Arn. Å, så er det Patros Vell, så får vi på den. Men ikke i retning mål. Det er vi aldri mer til. Vi har en flere her borte. Og så kommer innlegget der. Går høyt. Gulliksen nå på midtbanen. Ja, tenner bort en mann. Kommer en god passning da, mot Arland. Og så går den dessverre helt inn til keeper. Ja, det var et godt forsøk på framspill fra Gulliksen til Dardan der. Ja, jeg noterer en halvkjønse til her. Holmen kommer på kontring, og så... Ja, luringen. Ta med seg. Finner Gulliksen, får vel en dutt i riggen, eller? Nei, sier dommer, og spillet fortsetter. Så prøver de den lange ballen mot islendingen, heller inn igjen sentralt, og så går det og stryker den stolpen. Ball opp på venstre side hos Holmen. Her er Atti Heimesson. Legger han til skudd. Og det stryker også stolpen. Vi noterer vel nok en god sjanse til Holmen der. Hun har den gode målforskjellen de har klart å opparbeide seg i løpet av sesongen. De har jo 4 poengs ledelse. Så det burde holde det. Så ballen går og går og... Så er det 3 den igjennom midtbaneledet vårt, og så prøver man en lang ball mot nummer 77 der, men Kenneth er våken. Bygger vi opp på høyre side, Palacios inn mot Gulliksen, slipper den, tar den. Og Gulliksen tar over, og så får han ikke tredje den imellom, eller kommer seg forbi, så får vi et skudd, som går 5 meter til side for mål. Og så spilt i 32 minutter, stillingen fortsatt 0-0 her i Asker. Bra brutt der og setter opp mot Dardan som er på løp og får med seg den Dardan. Det er veldig bra. Får vi kontroll på den? Får vi flere folk inn i feltet? Det gjør vi ikke. Og så kommer straffespark! Ja, det er nummer 33 Edo Kolic som gir Dardan en kjempedytt i ryggen, og det er helt korrekt den straffesparken. Robin Palacios kan sende fram i føringen altså, og gjør det! Gjør det! Setter den helt nede i høyre side. Keeper går riktig, og jeg tror også keeper er på så vidt. Men ikke nok. Og fram går opp i ledelsen. 1-0. Robin Balancios, hva skal vi si? Trengte en paraply til. Kan gi et lite nikk på om vi trenger det eller ikke. Gjør ikke det, vet du. Klarer seg fint, det. Der! Den så dere bedre. Jeg tror det ble mål. Jeg heller så ingen verdens ting av det, men det der hjemme så det på håpentligvis. Nå har jeg altså blitt såpass mange paraplyer her at jeg er ikke. Og prøver sammen et skudd direkte fra avspark her, islendingen. Det er jo spennende. Palacios nå med ball. Ta med Savanski. Oppe på Albert. Kan du gjøre det, Albert? Ja, han finner. Og så blir det 45 ut i feltet, og så er det en skudd fra Dardan, og så snikker den seg på utsida. Skal han vel den køles inn på en 14-15 meter. Den kommer rett på Kenneth, som må stusse den, men får kontroll. Setter kjapt i gang. Det er jo en av hans store styrker, det Kenneth setter kjapt i gang, så vi... Får overgangsmuligheter, og så går det nesten frem på Dardan, og så er Krivovic litt for tøft der. Så
Får han rødt kort? Nei, ai, ai. Ja vel. Bra for ham. Jeg kommer til å vinne 4-0. Vi stoler på deg, Terje. Her Albert Cruzio. Altså, mister han den, Albert? Ai, ai, ai. Det en skummel posisjon å miste I. Og så kommer det til en avslutning. Åh, det en kjemperedning av Kenneth. En nydelig beinparade der for sparka den unna på benken I dag, så vi fikk ikke erstatt av Kubovic på noen måte, men vi satte I hvert fall inn en litt flere defensive fibre enn det Patros har. Og så tråkler de seg gjennom her Holmen, og så får de ikke avslutta. Holmen får en mulighet til da, før kampen går til pause. Litt for upresist, og Kenneth har god kontroll. Og den ballen. Der! Lagene går til pause! Går det pause? Fram leder altså 2-0. Her vi I gang. Aglund der og plukker opp. Prøver å finne Dardan, og så spretter den litt rart, men Dardan plukker opp den han. Har med seg, går inn, får lagt inn også. Men den heddes ut. Her står Pietron og plukker opp. Åh, spiller fint sammen med Albert. Åh, så får han nesten med seg den. Savatski som skal ta det. Opp I kroppen på Albert tilbake. Får vi et innlegg da. Albert får ballen igjen. Og kommer seg flott forbi Toman. Legger inn. Og så keeper der. De gir seg ikke så lett disse islendingene. Frisparket. Den heter is I mål. Og det nevnte Heimisson. Toppskåreren som noterer seg for sitt 15. Denne sesongen. Og da stillingen altså 1-2. Det ene målet vi har slept inn kom på en dødball. Og så det Heimisson som får lov til å gå opp igjen og hedde altså. Men Dardan også går han på et kjempegodt løp selv. Og så den litt for upresist dessverre. Og så, oi, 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 så klarerer. Nei, det på utsida, og linjedommer har vinka. Han har plukket opp ballen på utsida der, keeper. Og da det jo frispark. Det jo også tilbakespill, det ikke det? Nei, han slår den vel I Pietron. Og så plukker han opp, og det derfor han kan plukke den opp, men han plukker den opp på utsida, og så frisparket tatt! Ai, altså! Straffespark! Straffespark til fram! Haglund gjør seg klar. 5-6 skritts fart. Og så redder selvfølgelig keeper! Ai, Haglund, det var en dårlig straffespark! Det var jo det som ikke skulle skje da, at vi brant den. Der hadde vi hatt muligheten til å gått opp I en tomålsledelse igjen og følt oss mye tryggere. I stedet så kommer det et langskudd fra Holmen. Frisparket fra Savatski. Oppslått og samme bak! Så der Dardan! Og der scoring! Dardan endrer seg! Setter han kommer inn på bakre! Fantastisk! Fantastisk! Men hva... Ja, dommer, jeg synes dommer var borte der og... Albert Cruzio tar med seg kula, og så prøver han å finne Dardan igjen. Åh, det et godt forsøk, og så blir det til slutt et avslutningsforsøk der fra... Fikk vi oppleve I framparken forrige hertebjørn. Så til gangs gjorde vi det. Holmen prøver seg igjen, og denne gangen sitter han. Oi, oi, oi. Et godt angrep ut på høyre sida. Legger han inn på cirka 11-12 meter. Og... Yeah. Og så keeper oppe og får boksa den. Det var godt slått corner. Kanskje litt for nære målet. Og så detter den ballen til slutt ned hos en framspiller. Og så har han vært I offside, ja. Ja, de mulighetene vi får nå. Så det fortsatt 12 minutter igjen på klokka. Og det, ja, jeg vil gjerne ha et mål til, ja. Altså. Det hadde vært veldig betryggende det. Og så blir det lurt, og så kommer skuddet. Heldigvis over. Corner etter fram, vi får ta med oss litt av matchen også, ikke bare røre og sure. Innover skrudd, og så det heading fra Dardan, og så går den dessverre rett utenfor. Noen har slått der Dardan som på bakre, og ballen 3 meter til side for mål. Og så frem på der, det skummelt. Ja, I hvert fall det røde kortet til David når vi leder 2-0 og har full kontroll og tar et rødt kort på sin 16 meter. Så det... Så mange som følger oss, så det vi veldig takknemlige for. Veldig bra, Arne. Vi ses I framparken neste lørdag. Vi. Veldig bra. Og så kommer det en kjempesjanse her til Holmen, og så stus. Oi, oi, oi. Og så...
Ja, det hade jag hade väl jag tippade väl egentligen 3-1 så det fram. Nu är det 3-2. Här kommer vi på ett försök och så mister Albert den. Den får tag I den igen. Får komma där ett inlägg då. Där är åh, målet är öppet. Nej, det kan ändras säkert på tryck på radio. Eller TV. Østli nå, prøver seg på en skudd, og den sniker over. Ja, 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 det godt forsøk, Østli. Dere klar over det. Utspillet fra Kenneth. Langt opp, og det stusses av Lasse. Veldig bra, og Østli alene igjen nå. Nå, Østli, hva gjør du? Du skårer! Og der gjort 4-2 til fram, og 3 poeng med hjem til Larvik. Ja, spikeren I kista der. Det skal det bli tøft å ta Lasse, igjen fra Larvik her, som går Brandstall. Opp I 4. 2-4 fint, fint resultat. Og der blåser om her nå, og vi vinner altså 4-2, som du sa. Og det med en mann mindre I en hel omgang, det ganske god prestasjon.